Så da begynner jeg med en kajal. Den her en kjempetynn kajal fra Bare Minerals. Starter med å legge her oppe langs vippekanten. Den også I lilla tone. Litt sånn brunlilla. Jeg legger den da litt ut som en tynn strek. Så kan jeg tenke meg å gjøre den fargen enda dypere. Eller hele øyeskyggen veldig mye dypere. Da bruker jeg den mørkeste fargen. Denne her. Bruker jeg da. Fordi jeg har litt tunge øyelokk, så legger jeg også fargen øyeskyggen helt opp. På øyelokket, selve øyelokket. For hvis det blir lyst, så blir det mye tyngre. Du ser forskjell her nå på øynene mine. Det på en måte mindre tungt enn det, selv om det mer skygge på den. Det for det lyse det fremhever. Det som tungt. Så det smart tips, man. Begynner å få de tunge øyelokk. Sånn. Ser du også at det lille farven kom på en måte litt bedre frem? Ta litt under øya. Lilla sammen med rosa også en av høstens store farger. Jeg vil kanskje ikke bruke så mye rosa, jeg har brukt litt I kinnene, men på selve øynene kunne jeg ikke tenke meg å bruke det nå. Det får de som litt yngre gjøre. Lilla en fin farge, og som veldig, veldig mange klær. Sånn. Der. Men jeg kunne tenke meg å gjøre den litt mindre lilla, og derfor så velger jeg å bruke en svart kajal. Og igjen disse shackle-blyantene til YSL. Jeg veldig kreftig på farge. Så jeg veldig forsiktig, men jeg tenkte jeg skulle bare ta litt opp på kanten. Og her. Kan legge på litt ytterkant her også. Bare leke seg litt frem og prøve å forme øyet sitt som man kan for å få finne frem til det beste. Det var det. Så kunne jeg tenke meg å gjøre brynene mine litt tydeligere. Da bruker jeg en brynsfarge, og denne her tenkte jeg skulle teste nå. Det fra et merke som heter Hint. Hint Beauty. Jeg bruker alltid en skråkost. Jeg ikke den som synes det så fint å bruke veldig mye farge på brynene. Det blir så, man blir så streng, og det ser så unaturlig ut. Jeg tar litt grann da. Sånn. Jeg kunne også tenke meg litt mer maskara. Jeg liker å ha egentlig ganske mye smink rundt øynene. Ser nå, da tar jeg kosten frem og tilbake, samtidig som jeg blunker. Helt inn til øyekroken. Tvinger på en måte vippene nedover. Da får du mye på maskara på vippene, samtidig som du får ganske jevn. Jevne vipper. Jeg har jo egentlig ikke så lange vipper opp dagen. Men med en god maskara og med god teknikk så går det ganske bra likevel. Nå har jeg lyst til å være et ekstra gæren og ha på meg en skikkelig mørk. Leppestift. Jeg har jo litt denne lurer oss på fra før av.
som fra dagmakeupen. Kan du se på denne? Den dritfin. Prensa skuler, eller hva man uttaler det, fra Lancome jeg har så mye fine ting da. Så skal jeg teste tennene, jeg har ikke gjort det før. Kjempefin farve. Det som viktig når man tar på leppestift, du må ha på deg nok farge. Det nytter ikke å gjøre noe mellomting. Når det skal være en mørk farge, så må du ta på nok. Kline litt på. Voilà. Høstens lilla makeup.